Klarer jeg å lage mat til kjæresten min som tilfredsstiller på alle punkter? Eller i hvert fall er sånn over gjennomsnittlig bra? Det skal vi finne ut av i dag. I dag har jeg ikke lyst til å spille et spill på YouTube. Så det skal jeg ikke. Jeg skal lage en video hvor jeg gjør noe annet. Jeg skal lage middag til kjæresten min. Det er ikke sånn at det er en sjeldenhet. Jeg lager ofte middag her i husholdningen, ja. Men i dag tenker jeg å filme det, og jeg tenker at jeg skal prøve å imponere henne med nivået på middagen jeg skal lage til henne. Altså, jeg skal ikke lage noe gourmet-mat, det er bare at det skal smake sykt digg. Jeg tenker å lage noe kylling med noe deilig villris eller ris eller hva enn vi har av ris. Og så en nydelig saus og noen grønnsaker. Men først er jeg nødt til å gå en liten tur med Otto. Har du noe du har lyst til å si, Otto? Nei, egentlig ikke. Jeg vil på tur. Hvem får jeg flest kyss av? Otto eller Barla? Det er ikke godt å si. Ønsk meg lykke til, og kryss fingrene for at jeg klarer å imponere min kjære med en god middag. Let's go. Otto er klar som bare rakkeren. Det er jeg også. Med min nydelige dog walking outfit. Crocs er på. Eller vet du hva? Det er egentlig ikke ekte Crocs engang, så jeg vet ikke om jeg kan si det. Otto har allerede dritig, noe jeg ser på som a great success. Jeg føler på en måte at det er mer poeng for bæsj enn for tiss. Så når han bæsjer mens jeg er på tur med han, så blir jeg veldig glad. Og så plukker jeg det selvfølgelig opp. Det er noen syke folk i Oslo som lar dritten til hundene sine ligge igjen. Det synes ikke jeg er greit, om det er lov å være så breial. Så der kaster jeg den brandfakkeren. Aftenposten ringer meg, skriver gjerne en kronikk om hundedritt. Ikke noe problem. Men denne videoen skal ikke handle om Otto. Uansett hvor mye du vil det, jeg ser dere, Otto-fans. Følg Otto Woff på Instagram da vel. Det skal handle om at jeg, Jonas Lihaug, lager middag og pleaser kjæresten min. Rent kulinarisk. På film i hvert fall. Kanskje jeg pleaser henne på andre måter senere, men det blir det ikke noe film av. Så la oss ta en titt og se om vi har alt vi trenger. Ris, sjalottløk, ingefær, lime, sriracha, sojasaus, matfløte, kyllingfond, salt og pepper, kylling. Ok, så jeg vet ikke helt hvordan jeg lager en saus uten å bruke pose, så det må jeg sjekke ut. Kanskje jeg mangler noe til det, og så tror jeg jeg mangler litt grønnsaker, men jeg tror jeg kan begynne nå med å marinere kyllingen. Ok, kylling er klar til kutting. Vi skal kutte det i passelige biter, ha det opp i den bolla her, så skal vi putte på krydderier, sauser, lime, ingefær, hvitløk. Skal du marinere i en pose til det skal stekes litt senere. Og selvfølgelig må vi gjøre dette til litt god musikk. Hey Google! Spill Jonas Lihaug på Spotify. Greit, jeg spiller av Jonas Lihaug på Spotify. Hey Google! Volume up! Beste borgermesteren har sett. Om du ikke snakker med respekt, hold kjeft. Birøkter til post med cash, og det er frekt. Hvordan han bader i damerne på den lille støvlen. Her er det ingefær, sriracha, hvitløk, salt, pepper, sojasaus. Og så tror jeg glemte å si at det også da, fordi det er mye syre opp her nå, skal balansere det ut litt med å ha litt honning på. Der er vi. Så er det bare å blande godt med neven. Jeg glemte meg, det var veldig deilig lyd. Så skal vi putte alt i en dobbeltbag av pose. Der har vi den. Det skal ligge og marinere i kjøleskapet. Min bekymring nå er at jeg pleier alltid å gjøre dette på gefilen, som det heter. Og det gjorde jeg nå også. Og jeg tror ikke jeg pleier å ha lime i. Og jeg tror det var dumt å ha lime i, fordi den limesyra kommer til å starte å koke kjøttet. Jeg hadde veldig mye limeis oppi her også. Jeg tror ikke jeg burde gjort det på øyemål. Egentlig så pleier jeg like å holde det her enda enklere. Bare sojasaus, hvitløk, ingefær. Det burde jeg nok gjort nå. For jeg tror jeg tok alt for mye sriracha også. Sånn er det når jeg skal tøffe meg for video, vet du. Håper det blir godt fremdeles da.
Ok, så den marinaden kyllingen ligger og marinerer seg nå, bekymrer meg lite grann. Jeg håper det kommer til å gå bra. Mens det marinerer, så har jeg nå lyst til å gå på butikken, kjøpe asparagus for å bare smørsteke det lite grann. Deilig å ha ved siden av risen og kyllingen, så lenge kyllingen god. Og så har jeg funnet en god oppskrift på en soppsaus. Og for den så trenger jeg lite grann champignon, kanskje mer matfløte, kanskje mer smør. Så nå må jeg gå på butikken. I tillegg begynner jeg å få dårlig tid fordi Edvarda kommer hjem snart. Og Otto i prosess med å lære å være alene hjemme. Han var veldig flink til å være alene oppe i Målselv. Han har mistet de ferdighetene nå etter at vi flyttet til Oslo. Så vi har måttet på en måte starte på nytt med alenetreninga. Så nå skal han være alene. Jeg setter kamera her, så jeg og dere kan se hvordan han reagerer på å være alene. Antageligvis så kommer han ikke til å like det noe særlig, men det viktig og øve på det likevel. Litt i granne hver dag. Men jeg ikke slem mot hunden min. Jeg egentlig snill. Som sagt, men sikkert nå lærer han å være alene. Jeg hørte du bjeffet litt, Otto. Hvordan gikk det? Skriv det i kommentarfeltet da vel. Nei, altså, jeg hørte han bjeffe litt grann. Det gikk, men han var i hvert fall stille og lå nede da jeg kom tilbake. Det et veldig, veldig godt tegn. De hadde ikke asparagus, så her litt sjalottløk, tomater, salt, pepper og olivenolje. Det skal jeg nå bare sette i ovnen på relativt lav varme. Her litt kraft, matfløte, smør i panna, sopp. Og løk. Det skal mer eller mindre være det vi trenger for å lage en nydelig saus. Skuttet veldig, veldig mye av det. Nok en gang følger jeg ingen oppskrift. Jeg bare gjør ting på gefilen. Tror ikke det lurt, men jeg håper det går bra. Edvarda kommer hjem snart da. Jeg har egentlig lyst til å være ferdig med maten før hun kommer hjem. Fordi jeg ikke følger oppskrifter, så har jeg nå tatt alt for mye væske opp i den sausen, eller jeg tror i hvert fall det. Men jeg bare setter det på høy varme, så håper jeg at det reduserer seg til noe som ligner på en saus. Smaker det som en saus? Smaker som en deilig saus, altså det gjør det. Hvis det reduseres litt nå, så smaker det enda mer. Så jeg skal bare la den stå og koke, og så begynner jeg å steke kyllingen. Kyllingen lukter veldig sriracha, men vi steker på. Og håper på det beste. Litt liten panne, dessverre. Hadde egentlig tenkt å bruke en panna her, men her står sausen og reduserer. En kokk må ta mange utfordringer på strak arm, og det gjør jeg så absolutt i dag. Åpnet vinduet også, for det damper som bare rakkeren min her. Det var da han ikke kom hjem, altså det kan jo hende at jeg klarer å være klar til hun kommer hjem. Tviler litt på det. Nå må jeg google hvordan man skal koke ris. Jeg stavmikser sausen. Det smaker saus og sopp. Nice, ok, greit, det gikk bra. Jeg ikke ferdig ennå. Blir det trekk i poengskåren? Ja, men du har jo holdt noe tid på planen. Veldig godt poeng. Jeg tar selvkritikk, men jeg følger jo ingen oppskrifter. Så jeg tok alt for mye væske i sausen, så den måtte stå og redusere så lenge. Men jeg starter med risen nå, og når risen ferdig, så serveres maten. Ja, bra. Det en garanti fra meg til deg. Ok, her smakstesten av kyllingen. Ok, det good. Det ble veldig, veldig bra. Smakstest av sausen. Den god. Nå skal vi gi meg en dash til med sojasaus. Ok, grønnsakene er ute av ovnen. Kyllingen ligger klar og bare småvarmes litt. Sausen har blitt nydelig. Og det eneste som mangler nå for isen å bli ferdig. Så skal vi servere dette til Edvarda,
og håper på at hun blir fornøyd nok til å gi oss en god poengscore. Siden jeg ikke var ferdig til hun kom tilbake da. Men jeg tror til gjengjeld det blir veldig, veldig bra. Hva er skalaen? 0 til 69? Nei, 0 til 4 eller 0 til 100. Da vil jeg ha 0 til 100, for da får jeg mest sannsynlig et høyere tall. Ja. Kan jeg, nå må du filme meg når jeg kommer ut med maten, som om jeg er kokken din på en restaurant. Ja. Mademoiselle! Le food is ready. Bon appetit. Det ser litt, ser ikke så pent ut, men jeg tror det skal være ganske digg, og jeg tror jeg kan score noen poeng. Så må du smake. Let me see it go into your mouth. Ja, sausen. Ja. Kjempegodt. Ja, sausen er god. Ja, da smakte du på risen. Den er ikke perfekt. Da smakte du kyllingen. Den var god. Kjempegodt. Og grønnsakene. Ja, veldig godt. Ok, ok. Og hvor mange poeng får jeg da, til tross for at jeg var litt treg? Jeg vil jo si at hvis den får under 50, så er du ikke fornøyd eller imponert. Men det her er din subjektive score. Du kan gi begrunnelse etter scoren din. Jeg gir dette 62. Ah. Men det er på grunn av at jeg tenker at en 100, for jeg velger å gå ut med en skala som... som sier noe om hverdagsmiddager. Ja. Ja. Så man går over middels, men ikke en heidare. Ok, ok. Så du har ikke 60 på en Michelin-stjerneskala engang? Nei, hvis det hadde vært en Michelin-stjerneskala, så hadde det vært 15 eller 20. Ja, men hallo. Ja, jo, men det er sant. Det er bedre på en hverdagsmiddagsskala. Ja. Så over middels, og sausen var det beste. Ok, og den er ikke posebasert i det hele tatt engang. Men det gikk jo ikke så verst i det hele tatt. Det kunne gått bedre, vel å merke, men jeg synes ikke 62 er så veldig dårlig. Var det har spist mye god mat i livet? Dette var noe av den gode maten hun fikk i dag, føler jeg hun sa på en måte. Jeg vet hva, jeg er fornøyd. Jeg velger å ikke straffe meg selv for hardt for den tilbakemeldingen jeg fikk. Skriv i kommentarfeltet om du har lyst på mer matlagingsvideoer, og hva jeg eventuelt skal lage. Skriv i kommentarfeltet om du har lyst til å se meg gjøre noe mer med Otto. Skriv i kommentarfeltet om du har lyst til å se meg gjøre noe mer med kjæresten min. Og abonner på denne kanalen. Jeg ser deg, du har ikke abonnert enda, og du sitter og ser video etter video etter video som jeg lager. Nå må du skjerpe deg! Uansett, tusen hjertelig takk for at du så på videoen. Ha det bra.